Ok, da er vi endelig tilbake i paradis. Jeg gleder meg til å spille litt chatten. Tenk å kunne sjekke inn med liksom sin kjæreste og sin beste venn. Det er snakk om en 500,000 kroner. I'm not in it if I'm not gonna win it. Jeg har meldt meg på Paradise for å f*** shit up. I'm a fighter.